Kenneth, hva synes du? Det er veldig bra. Det startet dårlig, og så har det blitt en bra dag. Nå er det litt sol. Er vi klare? Ja. Da er det bare å kjøre på. Mr. Clean, tell me, is that really you? I wonder what you've done to become so big and dumb. But I know you can save your life now once again. Blir det kjedelig å kjøre fra det her? Hæ? Blir det kjedelig å dra nå? Ja, det er kjedelig. Men som mamma sier, man kan ikke alltid bare gjøre det som er gøy. Her er det ganske bratt. Gunnar. Det er råeste pudderforholdet som vi kan oppleve. Det fine været. Yes. Nå bare gleder vi oss til en fantastisk tur. Ja, det var deilig. Ja, det må jo være et av de feteste partiene jeg har kjørt i hele mitt liv, tror jeg. Erik. Det var deilig. Nei, kan ikke bli bedre. Ja, helt utrolig bra. Også bra på toppen. Det er litt bratt og fint her. Få se noen fine svinger, da. First is give it, then I take it away. First is give it, then I take it away. Blåser det ned på toppen i dag. Det er ikke så alvorst her, ligger litt i le.